er det styremedlemmen er opptatt av når du står der I din del på slutten av styremøtet? For min del så virker det når jeg snakker om, hvordan vi gjør og hva vi gjør, så er det ikke så fryktelig stor, det ikke så mange som stiller noen spørsmål, eller jeg vil jo si at det ikke så mange som bryr seg så veldig. De, alle venter til at jeg ferdig, for da får de stille en høy med spørsmål om spillelogistikk. For det, det egentlig det alle, det egentlig det alle venter på å høre. Hvem skal vi kjøpe, og hvem skal vi kjøpe, hvilken navn har vi på blokka, og hva... Men har styremedlemmen noen forutsetning for å mene hvilke spillere som bør kjøpes, tenker du, eller? Nei, det har de ikke. Men det, det noe en gang sånn, jeg tror at å være styremedlem I Rosenborg, så, så det en status. Å være styremedlem I Rosenborg og kunne fortelle I det miljøet du omgås og ting som ingen andre vet det tror jeg også med på å høyne den statusen så det, derfor tror jeg at de går rundt I egne miljøer og sprer seg litt på spillernavn som, som vi jobber med det tror jeg de ellers, for det ingen av dem som da Så de spillere vi sier navnet på, det ingen I styret bortom som kjenner.